Hvordan sette inn kilder og unngå plagiat? Når du bruker kilder I en tekst, det viktig å tydeliggjøre hvor informasjonen kommer fra, altså hvilke elementer som stammer fra en kilde, og hva som dine egne utsagn. Tenk på at du skal føre en samtale med kildene dine. Her tre enkle regler og ett tips. Regel nummer 1. Vis til kilden med en gang du begynner å bruke den. Når du gjengir innhold fra en kilde, for eksempel en bok eller en artikkel, det viktig å henvise med en gang du begynner å bruke kilden. Ikke vent til slutten av avsnittet. Da må leseren gjette seg til hvem som sier hva, og det blir vanskelig å forstå hva som ditt eget bidrag og hva som kommer fra andre. Regel nummer 2. Bruk kildehenvisninger aktivt i teksten. Du kan enten la forfatteren være en del av setningen, eller du kan sette etternavn I parentes med årstall og eventuelt sidetall. Disse eksemplene følger APA-stilen. Det finnes også andre referansestiler. Regel nummer 3. Sitater skal ha sidehenvisning, og det gjelder også for indirekte sitat. Direkte sitater skal dessuten ha anførselstegn og må gjengis helt ordrett, med samme tegnsetting, kursivering og lignende som I originalen. For lengre sitater brukes ofte innrykk, og da faller anførselstegnene bort, slik. Husk at du aldri må kopiere eller lime en tekst uten å legge til anførselstegn og kildehenvisning. Så til tipset. Kopier hele kildereferansen. Hvis du I Oria, Google Scholar eller tidsskriftets hjemmeside, kan du ofte kopiere hele kildereferansen. Du trenger ikke noe spesiell programvare for å gjøre dette. Finn den stilen du bruker, eller den som ligner mest. Referansene kan limes rett inn I din referanseliste og redigeres der. Pass på at kursiv følger med, og at referansen fullstendig. Rediger eventuelt det som ikke stemmer. Tidsskriftsartikler enklest å kopiere. Her følger som regel alle opplysninger automatisk med. Referanse til bøker ikke alltid fullstendige. Mens kapitler I redigerte bøker kan være vanskelig å finne elektronisk. Hvis du ikke har boka tilgjengelig, kan du prøve hjemmesiden til forfatteren av kapitlet. Og det fine at når du følger disse reglene, det nær sagt umulig å plagiere. Lykke til!